الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم Han har byttet ut Bibelen med Koranen. Da Kim Engvoldsen var tenåring, begynte han å interessere seg for bestevennen Shahids religion. Fire år senere tok han interessen helt ut og konverterte til islam. Jeg var ca. 15-16 år når jeg begynte å se hva islam var, og var ca. 19 år når jeg konverterte. Moskeen Det Islamske Forbund i Oslo har det siste halvåret blitt oppsøkt av norske tenåringer helt ned i 14-årsalderen som ønsker å konvertere. Engvoldsen synes dette er for ungt. Jeg synes det er den tiden du skal undersøke de forskjellige religionene. Hva de står for, og lære litt hvordan de er og bli trygg på forskjellige religioner. Men jeg synes det er en for tidlig alder å bestemme seg. 26-åringen fra Sarpsborg er et aktivt medlem i moskeen, og har tatt det islamske navnet Abdul Karim som mellomnavn. Største forskjellen er måten man har religion med seg i hverdagen, hvordan man praktiserer religionen. Det synes jeg er den største forskjellen. Under kveldsbønnen ber han side om side med de hovedsakelig arabiske muslimene. Men moskeen har opp mot 200 norske konvertitter som medlemmer. Kim innrømmer at han har fått noen reaksjoner på konverteringen. Reaksjonene blant muslimer har for det meste vært positivt. Selvfølgelig det har vært noen som har sett litt skeptisk på meg av eldre, men jeg vil si at mesteparten på muslimske siden har vært veldig positiv. Blant norske så har det vært litt, de har vært litt uforstående hvorfor. Familiemessig så har det gått ganske greit egentlig. Tok litt tid, men gikk veldig bra. Å konvertere til islam krever kun at man sier den muslimske trosbekjennelsen med overbevisning. Ashhadu la ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Og så er man muslim. Og så er man muslim.